og velkommen til dagens kjøkkenprat her I dette nydelige HTH-kjøkkenet her på Norwegian. I dag har vi med oss stormester I sjakk, Simen Agdestein, som leder for sjakklinjen på Norges toppidrettsgymnas, og som tidligere I sommer ble valgt som Norges sjakkpresident. Velkommen, Simen. Tusen takk. Kjekt å se deg igjen. Like måte. Hvordan det å være her tilbake I Stavanger? Det veldig hyggelig. Jeg kom for noen timer siden og jeg så på dere på TV I går og tenkte at oi, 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 det her det skjer. Jeg ble kommet for lengst. Så det jo så hyggelig. Jeg ble tatt imot på flyplassen med egen bil og greier som dere har sørget for. Dere har tydeligvis kontroll på når jeg skulle komme. Det visste jeg ikke. Selvfølgelig topp service her. Og du har jo også noen av elevene dine her på Norwich Chess Open. Hvordan går det med de? Jo da, jeg har definitivt elever her. Jeg har jo 15 elever totalt på denne sjakklinja, og 11 av dem her. Og kjemper om gode pengepremier faktisk. I ELO-gruppen, det vel mest der de har sjanse til å vinne de pengene. Men det en super åpen turnering her, og den definitivt prioritert for oss å være med på. Så det har mange gode grunner til å være her. Og når vi snakker om toppidrett, du har jo tidligere vært spiller på landslaget I fotball, samtidig som du var på stormester og på toppnivå I sjakk. Hvordan var det å kombinere de to tingene samtidig? Back in the good old glorious days. Jo, det var en fryd. Så lenge hadde jeg Egil Drill Olsen som trener. Han var fantastisk. Han... skapte landslagsspillere meg i fotball. Og det var helt greit å spille sjakkturneringer. Jeg spilte en turnering I 2 uker, kom hjem og spilte mine beste kamper når jeg kom hjem, for jeg var stappfull av energi og lade opp og sånt. Så kom jeg på landslaget, og der ble det veldig masse stress. Der var det kontrakter, og nye trenere kom, og egentlig så ble det helt allerede det samme, for å si det kort, før jeg plutselig ødela kneet, og hele greia var over. Men det var jo moro da, så lenge det stod på. Jeg skjønte ikke at jeg liksom var in the peak of life eller noe sånt, så jeg burde jo hatt hjelp, agent. Altså det var så mange valg og tilbud og mange ting å forholde seg til som var helt fremmed for meg. Det ikke mange som kan si at de har holdt på med sånne to toppting på en gang, så det veldig imponerende. Og I tillegg så har du også vært med som faktisk en av spillerne her I hovedturneringen. Hvordan var det å spille I Norway Chess? For det første, så, eller for det siste holdt jeg på å si, så var jeg veldig sur for ikke jeg vant turneringen. Jeg var sur I 2 uker etterpå. Jeg startet med 20 remier og var irritert for at jeg kastet bort to av de plinene burde jeg vunnet, og så var det veldig jevnt. Hvis jeg hadde vunnet dem, så hadde jeg ledet og sånt. Og så tenkte jeg at det ikke så ofte man får sjansen, så... Og så var jeg så sliten på slutten, så tappte jeg det to siste da. Så det var jo mitt et slags gjensyn med verdensliten for meg. 20 år etterpå, jeg var der sist, med en helt annen tid hvor folk var unge, og jeg var egentlig ganske gammel. Og det var en ny tid med computer, og folk var sekundanter. Så sånn sett... Men jeg var jo stresset da, jeg var forkjølet, jeg hostet jo hele natten. Så det var jo en belastning sånn sett. Ikke helt optimale forhold for deg. Men nå har du følt med noe på hva som skjer nå I årets turnering. Ja, selvfølgelig følger jeg med. Det jo høydepunkt deluxe, Norwegian Chess. Så jeg følger selvfølgelig med, absolutt. Hva tenker du da? Har du noen favoritter som du tror kommer til å stikke med seieren? Jeg synes det veldig morsomt at Richard Rapport både her og gjør det bra. Fordi han en fargerik spiller, så jeg liker jo det, at det forskjell på spillestil, og han definitivt fargerik, så det artig. Magnus jo selvfølgelig storfavoritt, og kommer sikkert tilbake. Kanskje greit at han får en påminnelse om at han må skjerpe seg før VM-matchen. Han jo kjent for å... Altså, når han skjerper seg, så jo noe helt annet. Det ser vi, har vi sett I alle år. Men godt enn han kjenner på det stresset som jeg en gang kjente på, at det litt stress med hjemmebane og press og sånt. Arian, altså det jo ikke bare å møte verdenseliten, man møter jo ulve hver dag. Jeg skulle veldig gjerne sett Arian spille tøffere på gevinst. Man må slå disse folkene etter hvert, man skal etablere seg verdenseliten. Han holdt på å slå Magnus, så det var I storveis.
Så jeg skulle ønske han fortsatte I den trenden der og spiller og forsøker å vinne. Han har kapasitet til det. Mye kan skje ennå. Men tusen takk, Simen, for at du kom og var med oss her I dagens kjøkkenprat. Og masse lykke til, til studentene dine som med I Norwegian Open. Tusen takk. Og vi ses I morgen til en ny kjøkkenprat.